I denne videoen kommer vi til å gå gjennom sirkel og egenskapene knyttet til sirkler. Egenskapene til sirkelen er det mange som vet om, men kanskje ikke alltid tenker over. En sirkel består av totalt 360 grader. Deler vi da kaken, hvis vi har en kake, inn i fire like deler slik bildet viser, vil hvert stykke av sirkelen være 90 grader. Altså, deler du en sirkel inn i fire, vil hver av de ulike delene tilsvare 90 grader. Noen begreper som kan være lurt å kunne når du da jobber med sirkler, er de du kan se på bildet. En sekant er en rett linje som krysser sirkelbunnen på to steder. Det er ikke gitt hvor den skal krysse, men at den krysser to tilfeldige steder på hele sirkelbunnen, er det som definerer en sekant. En korde er den delen av en sekant som ligger inne i sirkelen. Altså at den har da to punkter på sirkelbuen, den delen som er inni. Altså vil denne delen her av en sekant også være en korde. En tangent er en rett linje som kun berører sirkelbuen på ett punkt, altså denne tangenten, som er utenfor sirkelbuen, vil kun treffe sirkelbuen i ett punkt, akkurat der. Den er altså ikke innenfor sirkelbuen, den bare treffer den akkurat. Radius er ofte et kjent begrep. Radius er en rett linje fra sentrum i en sirkel, altså her. Og da en linje som går fra sirkel, eller da, midten eller sentrum og ut til sirkelbuen. Videre så har vi diameter, som også er et kjent begrep for mange, som er en rett linje som går fra ytre kant av sirkelen gjennom sentrum og til ytre kant. Og til slutt så har vi en sirkelsektor. En sirkelsektor er en del av sirkelen som er avgrenset av to linjer. Altså en linje her og en linje her, som da tilsvarer radius, og sirkelbuen den delen her. Man kan ofte tenke på en sirkelsektor som et kakestykke for eksempel. Dette er da begrepene og egenskapene til en sirkel. Lykke til i arbeidet videre med geometri!